Jeg må si at det er litt skummelt for meg å lage den videoen her. Jeg tror den kommer til å utløse noen reaksjoner. Eller kanskje ingen bryr seg, vi får se. Men jeg føler samtidig at jeg må, og det skal bli godt å få litt utløp. Som kjære humlesnurr sa. It takes a great deal of bravery to stand up to your enemies, but a great deal more to stand up to your friends. Og det er det jeg har tenkt til å gjøre nå. Jeg kjenner bare et par veganere personlig, så denne filmen angår da de fleste folka i livet mitt. Så langt, når jeg har snakket om veganisme på denne kanalen her, så har jeg snakket mest om hva og hvordan, men ikke snakket så mye om eller hatt egne filmer om hvorfor. Og selv om det er det jeg føler selv at jeg burde snakke mest om, så merker jeg at det er da folk rundt meg bytter samtaleemne med en gang, og blir undervikende og hårsåre. Eller så kan jeg bli anklaget for at jeg er moralist og festbrems, eller at jeg er sur på folka i livet mitt. Det er jeg ikke. Jeg er veldig glad i folka i livet mitt. Dere er flotte folk, på tross av at dere spiser kjøtt. Jeg skjønner at de fleste ikke liker å tenke på eller å anerkjenne at det de selv er med på er galt, og at de er en del av et større problem, eller at de kanskje ikke lever helt i tråd med sine egne verdier. Og det siste der, den kognitive dissonansen som jeg ser i folka rundt meg, og som lenge også fantes i meg selv, blir bare mer og mer skrikende tydelig for meg. Selv om noe kan være ubehagelig å snakke om, så kan det fortsatt være sjukt nødvendig å gjøre det. Så nå tenkte jeg skulle prøve å ta av silkehanskene litt og gjøre nettopp det. Håper jeg fortsatt har noen venner igjen mot slutten av denne videoen, vi får se. Som jeg har laget film om før, så trenger vi ikke lenger å få i oss dyr. I hvert fall ikke i den sammenvevde delen av verden. Jeg har ikke tenkt til å dra til isolerte jegersamfunn eller andre steder i verden hvor de er avhengig av å bruke dyr for å overleve og klage på de. Men for oss og for de aller fleste så er det ikke lenger sånn. Og jeg mener at all unødvendig lidelse og vold, altså vold som ikke er på grunn av selvforsvar eller overlevelse, bør unngås for enhver pris. Og her vil de aller fleste si seg enige med meg, men hvis jeg påpeker da at de samme folka ikke lever helt i tråd med dette, så går de fort i forsvarsmodus og stopper diskusjonen. Og det tror jeg er fordi at en del av dem innerst inne egentlig vet at dette er sant. Kjøtt er vold. For at du skal kunne spise et dyr, så må først det dyret drepes. Sannsynligvis gjør du ikke dette selv, fordi du ikke har lyst, men du betaler da andre for å drepe for deg. Vold er en side av maten som folk liker å dekke over og bruke andre ord om, men det forandrer ikke på faktum at det faktisk er sånn. Ei i familien min sa en gang at hun ikke kunne ha spist smalahove, fordi da kan man se at det er et dødt dyr man spiser. Jeg ser døde dyr i alle former for kjøtt. Men hvis du ikke gjør det, hvis du synes at oppskjærte dyredeler kamuflerer det nok, så er det jo bare deg selv du lurer. Og hvis det plager deg å kunne se hva det er, så er det jo hva det er som egentlig plager deg. Filmklipp og artikler om hvorfor en vegansk verden er det eneste som kan redde oss, og det eneste riktige i vår tid, finnes jo fra før. All infoen folk trenger ligger tilgjengelig for dem, men de fleste søker nok ikke den informasjonen av seg selv. Jeg linker jo ofte til sånne ting, men får som regel bare et par likes. Sikkert av folk som allerede stort sett er ombord. Så jeg tenker at hvis jeg lager filmer om disse tingene selv, i stedet for å bare linke til andre ting, så ser flere folk det som ikke ville ha klikket seg inn på sånt ellers. Kanskje. Og hvis du er en av de, en som ikke hadde sett og hørt på sånn her ellers, så utfordrer jeg deg til å la meningene dine bli utfordret. Vi trenger ikke å være enige i alt, men hvis du holder ut til slutten av filmen, så kan vi i hvert fall respektere hverandre.
På tross av titelen så har jeg ikke tenkt til å diskutere hvilke matretter som gir den beste smaksopplevelsen. Det jeg har lyst til å diskutere og spørre deg om hvor mye du synes at disse smaksopplevelsene verdt. At veggiser og veganere spiser ting som skal ligne på tradisjonelle kjøttretter, noe som kan forvirre folk. Hvorfor nøye seg med det nest beste, liksom? Hvorfor ikke bare spise ordentlig kjøtt? Det ikke liksom mye mer appetittlig å få påminnelsen om døden rett i trynet og spise musklene og fettet som har sittet på knoklene til et annet levende vesen? Folk blir ikke veganere eller veggiser fordi de ikke liker smaken av kjøtt. Mange elsker de smakene, det bare at vi nå har forsonet oss med at det ikke etisk og moralsk forsvarlig å sette våre midlertidige sanseopplevelser over noen andre sitt liv. Noen sier at veganere bør holde kjeft og la folk spise hva de vil. Folk må få velge hva de spiser selv. Men jeg har ikke et ønske om å tvinge min livsstil på andre. Jeg vil at andre skal slutte å tvinge sin livsstil på dyra og på planeten. Det forskjell. Et måltid som tar deg noen minutter, og som du uansett har glemt kort tid etterpå, trenger altså ikke lenger å koste noen andre livet. Hva slags sveis du har, eller hvilke sanger du har på spillelista di, det personlige valg. Valg som koster andre vesener livet, ikke personlige valg, i den forstand. Når folk blir unnvikende og bytter tema, så har de det ofte med å slenge fra seg en one-liner først. Og det rare med disse utsagnene og argumentene for å spise kjøtt at de nesten alltid består av argumenter som folk aldri vil ha godtatt i en hvilken som helst annen diskusjon. Igjen, kognitiv dissonans. For eksempel, men det jo bare dyr, ikke mennesker. Ok, men hva så? Det bare mennesker som har følelser, nervesystemer, smertereseptorer og et ønske om å leve fri fra undertrykking? Hvis nei, hvorfor skal empatien vår da begrenses til å bare gjelde for vår egen art? Mennesker også dyr. Ja, det forskjeller på mennesker og andre dyrearter, akkurat som at det forskjeller mellom alle dyrearter. Men hvis du virkelig mener at disse forskjellene rettferdiggjør at noen arter skal utsettes for systematisk utnytting og massedrap, da synes jeg i hvert fall du bør spørre deg selv hvordan, og komme opp med noen gode svar. Svar som du selv hadde godtatt i andre diskusjoner. Hvordan dette greit? Hva det som gjør dette greit? Hva det som liksom gjør oss mennesker så spesielle at det greit å påføre andre arter unødvendig lidelse for vår nytelse? Vel, en forskjell jo at vi en del smartere. Så langt menneskehjernen det mest komplekse tingen vi har oppdaget i verdensrommet, men skal intelligens være en indikator på hvem som fortjener empati? Hva så med dumme folk? Eller folk som hjerneskadet, eller på andre måter har begrenset med intelligens? Da det vel også helt innenfor da å utsette disse for folkemord da, med den logikken. Når vi opprettholder og fremmer denne tankegangen om andre arter, så øker det sjansen for at den samme tankegangen kan bli brukt om individer av vår egen art. Jeg tror for eksempel at en av grunnene til at rasisme fortsatt lever i beste velgående fordi de fleste av oss blir lært opp til fra vi små, at vold mot vesener som annerledes fra oss helt greit. Eller at det ikke vold engang. Og så kan denne tankegangen bli overført til å gjelde mennesker som ser annerledes ut. Hva så med barn? Hvorfor synes vi alltid det verre når fæle ting skjer med barn? Hvis det intelligensnivået som avgjør hvem vi skal bry oss om? Griser like smarte som 4-årige mennesker. Hvordan hadde du reagert hvis noen behandlet 4-åringer sånn som griser blir behandlet i dag? Noen tror kanskje at menneskers intelligens gjør oss mer følsomme, og derfor betyr våre følelser mer. Men jeg vet i hvert fall om 2 gode grunner til å tro det motsatte.
I pressa situasjoner, når vi mennesker har det fælt, her og nå, så kan hjernen vår være et nyttig rømningsverktøy. Vi har muligheten til å drømme oss bort i gode minner, mimre tilbake og kjenne på følelsene fra bedre tider, eller å fantasere og glede oss og håpe på bedre tider i fremtiden. Disse kognitive evnene gjør at vi kan holde ut og komme oss gjennom mye lidelse. Arter som ikke har disse kognitive evnene er mye mer fanget i øyeblikket enn det vi er. For dem så er ikke hjernen en utvei. Har du ikke avansert intelligens, så er følelsene dine alt du vet om. Så uansett om dyr ikke hadde følt det samme som oss, så betyr jo det lille de føler hele verden for dem. Den andre grunnen til å tro at dyr kan føle mer smerter enn oss, har å gjøre med hva smerte faktisk er. Smerte er et signal til hjernen om å ikke gjenta handlinga som utløste smerten. Vi føler altså smerte for at vi skal lære av det, sånn at vi lettere kan holde oss selv trygge og sånn overleve. Evolusjonsteoretiker og atferdspsykolog Richard Dawkins har sagt at derfor er stor grunn til å anta at arter som er mindre intelligente enn oss føler mer smerte enn oss, siden det da vil kreve et mye sterkere smertesignal for at de skal kunne huske det og lære av det. So expanding it to non-humans, it's nothing to do with chimpanzees being more closely related to us than kangaroos. I see, yeah. The question is, as Jeremy Bentham said, can they suffer? Yes. Men hvorfor skal vi bry oss om at dyr lider når det fortsatt er så mye menneskelig lidelse, vil noen da si. Når den menneskelige kvinnekampen fortsatt har en lang vei å gå, er det ikke da liksom frekt av veganere å klage over at kuer blir tvangsimpregnert? Vi hadde kalt det noe annet hvis vi snakket om mennesker. Og at de blir fratatt kalvene sine for at mennesker skal kunne ta den mjølka som skulle ha gått til kalven. Og er det ikke liksom frekt å klage over at dyr blir innesperret og drept samtidig som at dette skjer med mennesker? Nei. Urettferdighet er urettferdighet uansett hvem det rammer. Å kritisere urettferdighet som rammer noen er ikke det samme som å undergrave urettferdighet som rammer noen andre. Og igjen, hvem er det som pleier å bruke dette argumentet og sette grupper i samfunnet opp mot hverandre sånn på denne måten? Populister, høyreekstremister, rasister og fascister. Så du er ikke i så godt selskap da heller. Men uansett så trenger man ikke å sidestille andre dyrearter med mennesker for å sidestille unødvendig lidelse og undertrykking med annen unødvendig lidelse og undertrykking. Man trenger ikke å sammenligne ofrene for å sammenligne forbrytelsene. Gasskamrene finnes fortsatt, og de brukes i mye større skala nå enn de ble under holocaust, og det er fortsatt levende, sansende, følende vesener med ulik grad av intelligens som blir sendt inn i de. Men dette har vi jo gjort så lenge, er et vanlig argument å høre. Vi har utnyttet, drept og spist dyr i hele vår historie. Vi har det, ja. Men er dette et argument du ville godtatt i andre diskusjoner? Skal liksom damer og skeive og transfolk plutselig få rettigheter og bli likestilt nå? Det er også en ganske ny ting, historisk sett, men fortsatt en bra ting. At noe er tradisjon, kultur eller lovlig, er ikke et godt grunnlag for at det er moralsk og etisk. Menneskeheten har gjort ferdige ting til alle tider, men det gjør det ikke automatisk til et godt argument å fortsette å gjøre ferdige ting. Selv om slaveri, kvinneundertrykking, rasisme og for eksempel det å slå barn var helt vanlig og allment akseptert før, så var det fortsatt ikke riktig eller bra da heller. Forfedrene våre måtte leve av andre dyr for å overleve, men for oss så er det faktisk bare lønnsomt på alle tenkelige måter om vi lar være. Kunnskapen vår om verden forandrer seg, og da må vi forandre oss med den kunnskapen. Noen sikter til at andre dyr også spiser og lever av andre dyr, men hva så?
Rovdyra vet jo ikke bedre. De kan ikke holdes moralsk ansvarlige for at de bruker andre når de ikke har de samme mulighetene som oss. Men ja, jeg skal innrømme at det er forskjell på mennesker og andre dyr. Vi har en genetisk programmert evne til å bry oss mer om våre nærmeste. Dette gjør både at vi bryr oss mer om folk vi kjenner enn de vi ikke kjenner. Noen bryr seg kanskje til og med mer om sine egne kjæledyr enn folk de ikke kjenner. Og dette gjør også at vi lettere har mer empati for andre dyr som ligner mer på oss. Andre pattedyr for eksempel, enn det vi har for fisker og skalldyr og insekter. Hvis jeg holder på å kjøre over et menneske, og den eneste måten jeg kan la være å gjøre det, er å kjøre av veien og inn i en maurtue, så gjør jeg selvfølgelig heller det. Men det at jeg ville ha drept dyr i spesielle situasjoner, hvis jeg måtte, eller ting som at jeg kan komme til å drepe dyr ved uhell, det gjør det jo ikke greit å gå inn for å drepe dyr med vilje, hvis jeg kan unngå det. Uansett hvor stygge og ekle jeg måtte synes at de er. Har du et nervesystem, så kan du føle. Og alle som har kjæledyr vet at det ikke bare er mennesker som har personlighet og individuelle egenskaper og egenverdi. Mange som spiser kjøtt sier at de er glad i dyr, men du er ikke glad i noen hvis du spiser dem. Da er du glad i sanseopplevelsene du får fra dem, etter at de har måttet offres for det. Mange sier de er opptatt av dyrevelferd, og at dyra de spiser skal ha hatt det bra. Som regel er det ikke sånn i det hele tatt, men hvis det hadde vært sånn, hvis dyra bare hadde hatt det bra og kost seg, er det ikke egentlig verre å drepe dyra da? For da vil jo dyra leve. Hvis livet du tar fra dem, eller som regel betaler andre for å ta fra dem, har større verdi for dyret, så gjør jo det bare handlinga desto verre, tenker jeg. Det er jo ikke sånn at de får ha lange, gode liv og først spises etter at de har dødd av alderdom. De drepes jo med en gang de er utvokste, eller med en gang de slutter å produsere mjølk og egg. Kjæledyr som må avlives, de får jo som regel en sprøyte, og så blir de holdt og klappet på eierne sine i sin siste stund. Men tror du dyra du spiser er så heldige? De får bolter i huet og gasskamre eller samlebånd med sagblader. Disse hanekyllingene har ikke lenge igjen, før de levende uten noen form for bedøvelse skal kuttes i småbiter. Hvert år havner 3,5 millioner norske hanekyllinger i en slik kvern, fordi de ikke kan legge egg og er for magre for kjøttproduksjon. Kødder du? Er det riktig? Hæ da? Oi! Så det er ingenting naturlig eller livets sirkel, løvenes kongetull over moderne dyreindustri og det å spise dyr nå. One of my favourite films when I was young was a film called Chicken Run. The whole premise of Chicken Run is that there are chickens in a farm who are trying to escape the farm because the bad guy, who is the farmer, is going to kill them and eat them. And as a child, I'd watch this and be like, oh, I really hope these chickens escape. The nasty farmer's going to kill them and put them in a pie. Oh, these chickens out this. And my mum would be like, dinner? And I'd be like, yeah, chicken nuggets, yeah. My favourite, you know? It's just like, we're so detached, aren't we? And so I think it's interesting when people say that vegans force their views on children who are raised vegan, because I feel that those views were forced upon me and actually went intrinsically against how I felt towards animals. You know, Peppa Pig's a big thing in the UK. It's about this animated, yeah, woo, Peppa Pig. Peppa Pig. And then they eat sausages and bacon whilst having Peppa Pig on the TV, or like having a Peppa Pig toy or something. And it's just, it's quite upsetting. Or we eat like jelly, like sweets, don't we? Shaped like animals, or like just sweets. And they're made of like boiled pig bones who died in gas chambers, and we give those to children. And it just feels a little bit twisted and sinister to me that we manipulate and lie to children so much. And it's no wonder that as we become adults, we become so ardent in our views. It's because it's all around us from the moment we're born, advertising and these happy meals and all these different elements of it that just make it really hard for us to question the other way, because this is the way that we've been raised, and the societies and cultures teach us these values. And the older that we get, the harder it is to sometimes look at these actions, because they're more and more ingrained within us. Men ok, hvis du virkelig tenker over alt jeg har sagt så langt, og kjenner på hva du virkelig føler om disse spørsmålene, og du fortsatt kommer frem til den samme konklusjonen, jeg skal bare bry meg om mennesker og drite i andre dyr. Ja vel, det er jo om det.
Men da bør du også vite at det ikke bare er andre dyrearter kjøttindustrien dreper. Kjøtt dreper også mennesker og fører til store problemer og mye lidelse innenfor vår egen art. Sånn jeg ser det, så dreper kjøttindustrien mennesker på hvert fall 3 måter. Kjøtt er skadelig for helsa til de som spiser det, og de fleste i vår del av verden spiser alt for mye av det. In World War II, the Germans occupied Norway. Among the first things they did was confiscate all the livestock and farm animals to provide supplies for their own troops. So the Norwegians were forced to eat mainly plant-based foods. Now we look at the deaths in Norway, just antecedent to this period, from heart attack and stroke. 1927, 1930, 35, look at right up here, right at the very top, 1939. Bingo! In come the Germans. Immediately, 1940, wow, 41, 42, 43, 44, 45. Have we ever seen a population have their cardiovascular disease plummet like this from statins, from bypass surgery, or from stents? No. But look what immediately happened. With the cessation of hostilities in 1945, back comes the meat, back comes the dairy, back comes the strokes and heart attacks. I mean, it's such an absolute powerful lesson. But we didn't get it. Det animalske proteinet er kreftfremkallende. Det animalske fettet fører til økte kolesterolnivåer. Kjøtt forstyrrer hormonene våre, øker risken for hjerte-karsykdom og diabetes type 2. Så ikke bare kunne vi klart oss og overlevd uten kjøtt, vi kan til og med leve bedre og lengre uten. Most guys my age can keep up with the grandchildren. My grandchildren can't keep up with me. It's not one set of dietary guidelines for improving your performance as an athlete, another one for reversing heart disease, reversing diabetes. It's the same for all of them. Someone asked me, how could you get as strong as an ox without eating any meat? And my answer was, have you ever seen an ox eating meat? Det er ikke bare den individuelle helsa som trues som et direkte resultat av utnytting av dyr. AIDS, rabies, kopper, svineinfluensa, fugleinfluensa, kugalskap, ebola og korona er alle eksempler på sykdommer og virus som har spredt seg til mennesker på grunn av vår kontakt med andre arter. Planter starter ikke pandemier. La meg si det litt tydeligere. Korona, covid-19, hadde ikke eksistert i en vegansk verden. Jeg og tusenvis av andre mennesker hadde ikke blitt permitterte og arbeidsledige. Vi hadde ikke trengt å dekke til ansiktene våre og holde avstanden fra hverandre. Vi kunne ha fortsatt å klemme besteforeldrene våre. Og i en vegansk verden så kunne du hatt fest i kveld og invitert alle vennene dine. Og hvis du synes korona er ille, så er det fortsatt bare en liten bagatell i forhold til det som kommer til å komme hvis kjøttindustrien får lov til å fortsette som nå. Antibiotikaresistente bakterier. De finnes allerede, og det medisinske leksikonet skriver at det allerede dør 33 000 mennesker i året bare i Europa som en følge av dette. Og dette er et økende problem som skyldes overdreven, uansvarlig bruk av antibiotika, og den er det dyreindustrien som står for mesteparten av. Når antibiotikaresistente bakterier blir utbredt og vanlig, så kommer ting vi ser på som helt ufarlig nå. Små sår, tannlegebesøk eller vanlige sykdommer, til å bli livsfarlige. Før antibiotikaen kom, så var det jo ikke vanlig at alle barna i en familie fikk vokse opp. Det vanlige var jo at et par stykker døde, og akkurat sånn kan det bli igjen hvis denne galskapen får lov å fortsette. Men så har kjøttindustrien et par litt mer indirekte måter å drepe oss på også. Som den rasjonelle og oppegående personen du sikkert er, så trenger du ikke meg til å overbevise deg om hvor
alvorlig og ekte denne trusselen er. Global oppvarming er ikke bare hypotetisk fremtidsspekulering, det er noe som skjer allerede her og nå. Det er vitenskapelig konsensus at klimaforandringene er menneskeskapte, og som en følge av dette så kommer det bare til å bli mer og mer av ekstremværet som vi allerede ser. Personally, I'm scared shitless, and for good reason. Det varme klimaet kommer til å gjøre store deler av planeten ubeboelig, så hvis du tror den pågående flyktningkrisa er et stort problem, noe den så klart er for flyktningene, så er den fortsatt bare en dråpe i havet i forhold til mengden av mennesker som blir nødt til å flykte når jorda deres tørker ut. Så har dette med kjøtt å gjøre. Vel, ikke bare er kjøttindustrien en versting når det kommer til klimagassutslipp. Mye av CO2-en kommer direkte fra dyra, og dette tallet er høyere enn all verdens transport sammenlagt. Og i tillegg så er kjøtt også den største årsaken til avskoging, og sånn sett også utrydding av ville dyrearter. Planter puster inn CO2 og omdanner det til oksygen, motsatt av det vi gjør. Så et av de beste virkemidlene for å få ned den farlige CO2-konsentrasjonen i atmosfæren, ved siden av å kutte i utslipp, er å plante flere trær. Så enkelt og så genialt. Mange peker på dette som en løsning, og jeg håper vi får fart på dette, og at vi kommer til å se mange flere vertikale skoger fremover. Men noe som er vel så viktig som å plante nye trær, er at vi slutter å brenne og kutte ned skogene som allerede finnes. Den enorme økningen vi har sett av skogbranner i Amazonas de siste årene sjokkerte mange. Flere eksperter snakker ofte om hvor viktig det er at vi må klare å bevare mest mulig av regnskogen, både med tanke på å holde CO2-en i sjakk, men også for å bevare artsmangfoldet på jorda, og å sikre at økosystemene som vi er en del av, ikke kollapser. Men en ting som merkelig nok ikke blir snakket like mye om, er hvorfor verdens regnskoger brenner. Disse brannene er som regel nemlig ikke ekstremvær. De er påsatt. Mens verden forståelig nok var opptatt av Trump sitt sirkus, så klarte altså Brasils president Bolsonaro å bli en mye større trussel mot planeten. Mange av brannene ble startet som en følge av at han ga kjøttindustrien tillatelser til å bruke mye større arealer som tidligere hadde vært beskyttet under loven. Hvorfor? For å forvandle de mest artsmangfoldige skogene i verden om til monokulturer. Enorme grassletter for å øke produksjonen av biff, og gigantiske sojaplantasjer for å dyrke enda mer kraftfôr til hele verdens dyrehold. Og selv om Bolsonaro ikke behandler dem som mennesker, så er regnskogen også full av folk. 1000 forskjellige grupper av urfolk bor i Amazonas. The forest lies on our doorstep. Burn it. Yeah. The old world will burn in the fires of industry. The forests will fall. Vent nå litt. Er det ikke veganere som spiser tofu og drikker sojamjølk? Vil noen påpeke da. Hvis sojaproduksjonen liksom er så farlig for planeten, så er det vel ikke noe bedre å være veggis. Og hvis alle skulle spist plantebasert, så hadde vi ikke da trengt å dyrke enda flere planter, og da hadde det blitt enda mer avskoging da også. Kan det kanskje være lett å tenke. I virkeligheten er det helt motsatt. Det er bare en liten del av regnskogsojaen som går til menneskemat. Og de største veganske merkene, Alpro for eksempel, de bruker ikke regnskog, men dyrker all sojaen sin i Nord-Amerika og Europa. Samtidig så går 85% av all regnskogsojaen til eksport av dyrefôr. Så sånn sett er det mye mer soja i et glass med kumjølk enn i et glass med sojamjølk. Du må ikke spise soja og avokado heller hvis du er veganer, men det er alltid uansett bedre for miljøet å spise planter direkte enn å spise dyr som har blitt fôret opp på planter. Selv om et dyr kan bli til flere måltider, så kan du jo bare spise opp et dyr en gang. Men før du kan spise dyret, så må jo dyret vokse opp og spise veldig mange flere ganger først. Du trenger ikke å være noe mattegeni for å skjønne dette.
til og med det minst ressurskrevende kjøttet krever fortsatt 6 plantekalorier for å produsere 1 kalori. Altså kjøtt 6 ganger så ressurskrevende på det beste. Folk som jakter eller fisker bruker gjerne dette som unnskyldning, at disse dyra i hvert fall ikke tar opp plass i landbruket. Og det jo for så vidt sant, men hvis alle skulle ha levd av vilt i stedet, så hadde økosystemene kollapset enda fortere, så det jo heller ikke noe bærekraftig løsning. Det snakkes om at Norge må utnytte grasmarkene våre og ha dyra ute på beite, men dyra jo bare ute på beite i deler av året. Resten av året spiser også disse dyra kraftfôr, så til og med det såkalte grasfôra kortreiste norske kjøttet får da store deler av kaloriene sine fra regnskogsoja. Så det til og med bedre for miljøet å spise de minst miljøvennlige og importerte plantene selv, enn det å spise lokalt kjøtt, siden at dette kjøttet også fôret opp på importerte planter. Så hvis å utnytte norske grassletter betyr å samtidig utnytte regnskogen, så det jo ikke verdt det. Om vi så hadde dyrket alt kraftfôret i Norge, så kunne vi uansett ha produsert mye mer mat hvis vi bare hadde brukt de samme arealene til å dyrke mat direkte til mennesker i stedet. Alle næringsstoffer vi får fra dyr, har de dyra fått i seg fra planter. Så ved å få i oss næringa fra planter direkte, så slipper vi dette sjukt ressursløsende mellomleddet. Det så overveldende mye bevis på hvor mye bedre plantebasert mat for klimaet. Dyreindustrien beslaglegger så mye som 83% av all verdens landbruksarealer. Hvis verden var vegansk, eller i hvert fall så plantebasert som den praktisk lot seg bli, så kunne vi ikke bare hatt nok mat til alle. Vi kunne til og med redusert landbruket vårt med så mye som 75%. Jeg vet at det et høyt tall og sjukt å tenke på, men det ikke kødd, bare sjekk det selv. Alle kunne ha hatt nok mat, og allikevel så kunne 3/4 av der det åkrer nå, vært skoger i stedet. Det hadde sikret artsmangfoldet og stanset masseutryddelsen. Det hadde løst klimakrisa. Det hadde gjort potensiell befolkningsvekst mye lettere å håndtere. Og siden vi da kunne dyrke mat til hele verden med mye mindre landarealer, så kommer vi med dette inn på den tredje måten kjøttindustrien daglig dreper mennesker på. Dette også noe som det snakkes alt for lite om. Folk vet at mennesker dør av sult i hopetall, men har vansker med å se sammenhengen mellom dette og hva de selv har på tallerkenen. Jeg vet ikke om du har tenkt noe særlig over hvor lenge man faktisk må gå uten mat før man dør av det. Og ifølge FN så dør det over 20 000 mennesker av sult hver eneste dag, hvorav minst 10 000 av disse barn. Mens korona drepte litt under 2 millioner mennesker i 2020, så døde det 7 millioner mennesker av sult. Uten at dette var noe som preget nyhetsbildet vårt i det hele tatt. Vaksina mot sult har alltid eksistert. Den kalles mat. Samtidig som at tusenvis av mennesker dør av sult hver eneste dag, så bruker altså menneskeheten over 3/4 av landbruksarealet til å dyrke kraftfôr til ca. 80 milliarder landdyr årlig, og enda flere sjødyr, samtidig som vi liksom ikke klarer å fôre opp 7,8 milliarder mennesker. Verdens kveg alene krever kalorier som kunne ha livnært 8,7 milliarder mennesker, altså flere folk enn det finnes. Hvis vi virkelig mener at alle mennesker verdt mer enn de dyra vi spiser, da kan vi ikke fortsette å finansiere et system som sulter så mange mennesker, samtidig som vi kunne hatt mer enn nok til alle. Da det ikke mulig å leve i tråd med den verdien, og samtidig spise kjøtt. Hvis alle i verden skulle ha levd som folk i Vesten, så hadde vi trengt mange flere planeter, noe vi ikke har. Så sånn sett, når man kjøper kjøtt, så ikke bare legger du da beslag på
et annet vesen sitt liv, men du legger også da beslag på enorme kornarealer, som i stedet kunne ha blitt brukt til å dyrke mat til mennesker. Noen vil kanskje da svare at vi ikke har et individuelt ansvar for dette, fordi problemet mye større enn hver enkelt av oss. Det kapitalismen som gjør at rike blir rikere og fattige blir fattigere, og systemet problemet. Og det jo sant. Men kan vi som enkeltpersoner og forbrukere bare fraskrive oss alt av ansvar, når det faktisk vi som velger å betale for å opprettholde dette systemet? Så lenge det etterspørsel etter kjøtt, så det dit subsidiene går. Det hadde ikke trengt å være sånn. Og når da færre folk etterspør kjøtt ved å slutte å kjøpe det, så tvinges dyrindustrien da til å fôre opp færre dyr. Dette kan da også frigjøre landbruksarealer til å fôre opp mennesker i stedet. Hvis jeg i et selskap eller et spisested hvor det ikke finnes veganske alternativer, så vil jeg heller gå sulten selv en liten stund til, enn å bidra til etterspørsel fra og sponsing av en industri som stjeler matjorda til så mange mennesker. Når man ser det store bildet og skjønner hvor usolidarisk kjøtt så frister det ikke akkurat å gå tilbake til det. Et godt eksempel på hvor bakvendt verden når veganere blir kalt ekstreme. Ekstremisme betyr aksept for bruk av vold, nettopp det som veganere vil stanse. I virkeligheten så veganisme et ganske nøytralt standpunkt. Altså jeg ber jo ikke folk om å bli miljøvernsaktivister eller dyreaktivister og organisere demonstrasjoner. Men det minste vi kan gjøre I hvert fall å ikke gjøre vondt verre. Om vi ikke gidder å redde verden, så kan vi I hvert fall slutte å framskynde, betale for og sponse ødeleggelsen av verden. Det alt jeg ber om. Og kanskje det lett for mange å tenke at hva hver enkelt av oss gjør ikke har noe å si I det store regnestykket. Men faktisk så det jo nettopp vanene våre, det vi gjør ofte og regelmessig, som har mest å si for totalavtrykket vårt på planeten. Til og med de flinkeste aktivistene trenger jo fridager og kan ikke sitte I debatter og skrive leseinnlegg hele tiden. Men å spise, det noe du gjør hver dag. Så å bare bytte ut hva du spiser og betaler for en veldig enkel og liten ting du kan gjøre. Men samtidig det som har mest å si I det store bildet, siden du gjør det så ofte. Hver eneste dag så har du muligheten til å la være å sponse denne galskapen, og I stedet bidra til å skifte etterspørselen over på bærekraftig, sunnere, tryggere, mer etisk og solidarisk plantebasert mat. Jeg vet godt at det kan være hardt å innse at det man har gjort hele livet galt, og det kan sikkert sitte langt inne å akseptere at man har bidratt til andres lidelse, og at man heller bør begynne å gjøre ting annerledes. Jeg vet at dette kjipt, men dette handler altså ikke bare om meg og deg. Folk tror det vanskelig å være veganer, og det kan det absolutt være, men ikke av de samme grunnene som folk tror. Det ikke det at jeg kan bli fristet av mat som jeg pleide å spise før, som det vanskelige. Man slutter nemlig etter hvert å se på kjøtt som mat, og så begynner man bare å se det for de oppskjærte lika det Særlig etter at jeg studerte anatomi. Og som PT vil jeg hjelpe folk med å bygge opp sin egen muskelmasse, ikke å bryte ned og konsumere andre sin. Men det som vanskelig med å være veganer, det å innse og forholde seg til hvor syk verden faktisk og få daglige påminnelser om apokalypsen vi på vei mot, og å se hvor apatisk folk rundt deg tilsynelatende I disse spørsmålene. Det beste jeg kan gjøre for syken min da, ikke å gå tilbake til å være en del av problemet, men I stedet leve I tråd med verdiene mine, og vite med meg selv at jeg gjør det jeg kan. Jeg vet at dette mørkt. Hvorfor kan ikke bare disse veganerne slutte å snakke om det? Hvorfor må dere dra ned stemningen, liksom? Tro meg, jeg møter på animalske produkter mye oftere enn du møter på en veganer som klager over det. Og det at verden sånn,
som kjipt? Eller det at vi snakker om det som kjipt? Forsvinner problemet hvis vi bare slutter å snakke om det? Det verre å avsløre og vise hvordan dyr faktisk blir behandlet enn det å faktisk behandle dyr dårlig? Veganere blir kalt ekstreme, selv om det egentlig status quo, altså det vi vil forandre på, som ekstremt. Så sorry hvis jeg drar ned stemninga, men hvis man skal overbevise folk om ubehagelige sannheter, så må det et visst nivå av ubehag til. Det hadde sikkert vært mye koseligere om jeg bare kunne være han glade youtuberen som viste oppskrifter og snakket om hva og hvordan. Men det hadde ikke vært det hele bildet uten hvorfor. Vi har dessverre ikke tid til at hver enkelt i verden skal måtte finne ut disse tingene hver for seg. Hvis jeg skal håpe på en bedre alderdom enn en underjordisk bunker full av hermetikk, mens jordskorpa bare branntornadoer, så krever det at jeg opplyser folk her og nå. Og hvis jeg fortsatt har deg her, så lurer jeg litt på hva du tenker. Hvis alt dette var nytt for deg, så du ikke moralsk ansvarlig for skaden du har gjort så langt. Men nå som du mer klar over konsekvensene, hva det egentlig som stopper deg nå? Skal du fortsette med kjøtt? Hvis alle argumentene jeg har sagt nå, og alle disse krisene, både nåværende og fremtidige, ikke nok til å stoppe deg fra å spise dyr, hva det egentlig som skal til? Hvilken grunn det du venter på? Trenger vi en verre pandemi først? Når ekvator blir ubeboelig først? Nå det en tredjedel av regnskogen igjen. Venter du på at det skal bli en femtedel? Det fortsatt bare smaken du ikke vil gi slipp på? I så fall blir jeg veldig glad når folk ærlige om dette, og at det ikke blir sånn som klimafornekterne, at de prøver å finne på masse andre argumenter eller leite fram unntak fra alle de andre studiene som peker i den samme retninga. Hvis det bare smaken det går på, så det en ærlig sak, men det en god nok grunn? Det virkelig så godt at det verdt å offre livsgrunnlaget vårt og for fremtidige generasjoner? Så mye ikke min nytelse verdt, i hvert fall. Ikke om det så hadde vært heroin for kjeften. Whoa, this is what crack must feel like. Yo, motherfucker, yo, nigga, this shit is bad as fuck. Yo, put this shit in your mouth, man. Eat that motherfucking eater. Men det fortsatt ikke noe synd på meg, sånn sett. Jeg kan bli full, jeg kan ha sex, jeg kan ha masse deilige sanseopplevelser, uten at det trenger å gå på bekostning av noen andre. Og det kan være lett å tenke at det bare handler om å kutte ut ting fra kosten sin, men jeg spiser ikke noe mindre variert nå enn før. Smaksløkene våre tilpasser seg det vi utsetter dem for, og det finnes over 20 000 matplanter, så vi alle garanterte å like et bredt utvalg av disse hvis vi prøver. Og hvis du prøvde et kjøtterstatningsprodukt en gang som du ikke syntes smakte noe særlig, så bør du vite at smak varierer veldig mellom produktene, og etterligningene blir bare likere og likere i smak og konsistens. Noen ganger det så likt at det til og med litt ekkelt for de av oss som ikke ser på kjøtt som mat lenger. Og ikke tro du trenger å ha snøring på absolutt alt før du tar dette valget. Gjør så godt du kan, og så lærer du mer underveis på reisa. Verden trenger ikke et par perfekte veganere til. Verden trenger milliarder av imperfekte veganere. For at verden skal få en gradvis forandring, 10 år på det beste, tid som vi kanskje ikke har engang, så krever det at mange nok individer gjør drastiske forandringer nå. Selv om vi langt fra en vegansk verden nå, så har det skjedd ting de siste årene. Utvalget av vegetariske og veganske produkter i butikkene har eksplodert, og bare i fjor så ble det dobbelt så mange vegetarianere i Norge på ett år. Selv om fremtiden ser veldig mørk ut akkurat nå, så kan ting fortsatt snu. Det vil jeg veldig gjerne ha deg med på. Og skulle det være for sent å snu, så
kan vi i hvert fall gjøre vårt beste for å minimere lidelse her og nå. Hvis det jeg sier gir mening, så gjerne del denne videoen med noen som du tror trenger å høre dette. Nå gleder jeg meg til å lage litt kortere og koseligere filmer fremover. Og så tenkte jeg skulle la Alex J. O'Connor få det siste ordet her. If you think about it on a meal-by-meal basis like that, it seems like such a tiny thing, right? It's like you're about to have a beef curry. I will swap the beef for lentils or chickpeas. It's like, okay, yeah, I can do that. It probably doesn't make a huge difference. Okay, right now just do that every time you eat something, and you have solved our greatest moral crisis, our greatest contribution to environmental catastrophe, our greatest insurance that there'll be another pandemic worse than this one, our greatest contribution to antibiotic resistance, and one of the best things you can do for your health. All of this, just by changing what you eat, just by choosing something else on the menu, right? And any of these arguments would work on their own, right? If the moral argument was there by itself, that would be enough of an obligation to go vegan. If the environmental argument was there by itself, that would be enough to give us moral reason to go vegan. If it was about pandemic prevention, that would be enough. Antibiotic resistance will ruin us, medically speaking, and the biggest contributor to that is antibiotics fed to animals and factory farms. That's where the majority of our antibiotics go. Same thing with the health. It would stand on its own, as it did for you, right? That alone was enough to make you go vegan. Yet we've got all of these put together, right? And we've got all of these massive world problems, the biggest problems we're currently facing. And what's on the other side of the scale? Fucking sausage roll. A sausage roll. It's like, come on, like, what are we doing here? You know what I mean? Like, what am I misunderstanding here? What am I not getting? Because it seems to me like this is the most obvious thing in the world. No milk, no cheese, no eggs, no meat, just meditation and peace. Red lentils, chickpeas, good workout, good sleep, more sunshine,